Da fortsetter jeg. Det kan stå sånn, kan dere bygges ut med litt sitater og sånn, så er det overleit, og så ser jeg hvor mye jeg bruker av det på en måte, for å prøve å se på dette, jeg vet ikke. Men kan du se litt spesielt på den som er den våre neste store? Ja, men det er bare to ting. Ja, det er det. Det er SFO og samhandlingsreform i helsevesenet, er den tredje ting vi bør nevne fra det Helga har i partiprogrammet. Hva du skal nå? Nå skal jeg gjøre ferdig siste finpusten på den talen jeg skal holde for Arbeiderpartiets landsstyre. Så går jeg ned i landsstyret om noen få minutter og skal høre på Helga Pedersen først legge fram Arbeiderpartiets nye program. Og så i morgen tidlig skal jeg tale til landsstyret. Og det er folk fra hele landet, fra alle fylkene fra Arbeiderpartiet. Og så er det også Arbeiderpartiets stortingsgruppe som har samlet seg ganske mange mennesker. Og det som er spennende når Arbeiderpartiet lager programmer er at det blir jo virkelighet. Altså, når for eksempel AUF tok opp på vårt landsmøte for år siden at det skulle gratis skolebøker i videregående skole, nå er det gratis skolebøker i videregående skole. Når vi for eksempel sa at alle skulle ha pensjon fra 62 år, så vedtok vi det, og så nå har det blitt virkelighet. Så store og små ting som vi vedtar blir jo virkelighet, så det er, man forandrer Norge når man gjør sånne vedtak, for det er det som blir vårt arbeidsprogram, vår jobb å gjøre, er å gjennomføre det programmet hvis vi vinner i 2009. Og dette er det vakre, flotte Youngstorget. Det er et flott torg, for her er det viktig å finne organisasjoner. Det Norske Arbeiderparti, LO, men ikke glemme Den Norske Turistforening. Tre flotte organisasjoner på ett flott torg. Nå er jeg på vei til landsstyremøtet i Arbeiderpartiet, hvor Helga Pedersen skal legge frem Arbeiderpartiets nye program. Det er et viktig program, for der står det alt det vi skal gjøre når vi vinner valget i september. Etablere en nasjonal database i skolen med haken du brenner.